37 mil nordover, litt øst og oppover ligger Vikersund, en liten fjellbygd under himmelvelvinga. Sjølberga med både dampysteri og campingplass, lokalavis og egen tv-sender. Fritt for vær og vind, akkurat der morgonsola stiger opp over Storjuvet, bor skihopper Ole Gunnar Fidjestøl. Den største bakken her i landet i 1936. Og vi drømmer ikke, Espen Bredesen. Vi opplever dette her. Vi sitter her sammen med tusener og millioner ute i Europa ser den største skifesten noensinne, hadde jeg nær sagt, når det gjelder hopping og gjelder vekter.